folkens, i dag skal jeg ha en video. Jeg har med søskenbarnet mitt Julia. Hei. Vi skal leke krem i fjeset, og den er sånn. Begge to har et plastpapirfat her. Og så er leken at jeg begynner med et ord, hva som helst ord, så sier Julia et annet hva som helst ord. Og hvis hun eller jeg tar lang tid, så får jeg ta det her i fjeset. Eller hun tar det her i fjeset. Ja, skal du starte? Ok. Telefon. Sjokolade. Asjett. Blomster. Duk. Ok. Sjokolade. Duk. Fant blomster. Lappa. TV. Putta. Datamaskin. Stol. TV. Datamaskin. Jeg har sagt det. Verk med hendene. Ok, det er det ikke. Det er det artig. Stol. Blomster. Datamaskin. Julia. Med. Jeg sagt det. Ok, er du klar? Ja. Lilla duk. Rosa duk. Hår. Den ut. Krem. Bok. Fløte. Telefon. Melk. Bøy. Hæ? Skal jeg begynne? Mamma. Pappa. Tante. Søster. Onkel. Bror. TV. Krem. Brasil. Datamus. Sjokolade. Bilde. Lys. Lappa. Genser. Skjorta. Øya. Øredobba. Hår. Rosa hår. Nei! Ok. Datamus. Datamaskin. Musikk. Øredobba. Øyenvipper. Gardin. Øra. Øra. Sant. Snømannen kaller. Skal jeg begynne? Ja. Stol. Hus. Hus! Ok, min tur. Fløte. Krem. Penn. Melk. Sjokolade. Agurk. Hud. Datamus. Jeg ser ingenting. Nei, jeg ser veldig dårlig. Ok, bukse. Genser. Øredobber. Skjorta. Boks. Krem. Bokser. Sjokolade. Øredobba. Nese. Øra. Tunge. Munn. Leppe. Øya. Nese. Øyenbryn. Åh, Gud. Åh, fy. Øyevippene mine er fulle av krem. Jeg ser på det gråt. Ok. Er du klar? Ja. Krystall. Asjett. Hav. Datagreier.
Datagreier. Ja, datagreier. Dataskjerm. Datamus. Stor. Agurk! Hvor? Paprika! Grønn. Appelsin! Tunge. Hvitor! Mamma. Pappa! Tante. Storebror! Onkel. Tante! Sjokolade. Agurk! Tunge. Med! Øyeeple. Det! Sjokolade. Bilde! Bilde. Hjelpes. Ok, folkens. Ok, det var da for i denne videoen. Del, lik, kommenter, abonner. Skriv utfordringer her nede på kommentarer. Ja, ha det! Ha det!